Så skal vi få aliensene til å begynne å bevege seg fra venstre mot høyre, og så hoppe litt ned, og så bevege seg andre veien igjen. Vi gjør det, så bruker vi en funksjon som er kalt for move aliens her. Så må vi ha en ny variabel som bestemmer farten til aliensene. Initialize variable alien speed. Vi kan sette den til 250. Så må vi ha et kall til move aliens her borte i en canvas load, så vi tar på functions der som move aliens og flytter den nederst her. Move aliens, det vil, skal jo få de her spritesene til å bevege seg, så vi går på motion. Set x-speed to. Flytter litt om her, så blir det litt lettere å se. Bruker romskip, men alien 1, 2 og 3. Speeden skal være alien speed. Det finner vi her på variabler. Så det samme for alien 2 og alien 3. Vent litt grann, så skal vi se. Her kommer de. Du ser at de stopper når de kommer dit bort, og det skal vi gjøre noe med. Så når de kolliderer med den kanten der, venstre kant, så skal de begynne å gå i motsatt retning med samme fart. Den tar og kollapser den blokken, så det er lettere å holde oversikt her. Og det har vi under events her, when collides with any edge, sånn. Det blir jo et her tilfelle alien type 1. Da kan vi gjøre det for alle de nye klonene hvis de dukker opp. With collides with left edge. Da skal jo speeden settes ut av den duplikatene der. Og sprite, det vil jo være uansett de som av type alien. Ja. Da skal jo den bli det motsatte av denne her. Det får du til med matematikk. Ganging. Så tar vi den der og putter inn der. Så skal det stå minus 1 der. Fordi da vil speeden bli det motsatte av denne, altså minus 250. Da begynner vi å vekse mot venstre. Og det samme, vi kan duplikisere den der for alien type 1 når den kolliderer med høyre. Og da tar vi bare ut den her, så fjerner vi den gangegreia. Slett den, og putter inn variabel alien speed. Men også når den kolliderer med uansett edge, så skal den jo gå nedover, og da må det gå på motion. Og sett romskips X i første omgang, som gjør om til Y. Nei, det ikke for alien, men for spritet. I stedet for set, så kan vi bruke change. Change den med 20, og så liker den på den andre. Der med høyre siden. Dette vil jo nå forløpig bare gjelde for den første typen alien. Begynte ikke å gå motsatt retning. Den gikk i hvert fall ned. Skal det egentlig gå det der?
Den skal jo ned først. Jeg har gjort en liten... Der. Vi vil ikke gå andre veien. Okay. Nei, det var jo vel det med høyre og venstre. Jeg har blandet sammen høyre og venstre her, så her skal det stå right. Når den treffer høyre kant, så skal den gå med minusspeed, og når den treffer venstre igjen, så skal den gå med plusspeed. Så jeg håper det virker nu. Han går ned helt perfekt. Så det vi trenger nå, det å lage de samme blokkene. Du bare duplisere hele greia. Litt dårlig plass her, men så bytter du til alien type 2. Duplisere den der igjen. Alien type 3. Og likadant den her. Du bare duplisere den og bytter den av. Type 2. Og type 3. La oss sjekke nu da. Nei, det tok litt tid for den å finne ut det der som jeg gjorde sist, så vi prøver en gang til. Her kommer den. De er litt usynkronisert da. Ups. Men greit. Så neste video så kan vi se litt på om vi kan lage noen lyder.